For å legge ting i mapper på Digitalt museum, må du først logge inn. Du kan enkelt opprette en brukerkonto ved hjelp av Google Plus eller Facebook. Deretter trenger du å finne det du skal putte i mapper. Du kan søke på et relevant ord og vil få opp treff. Deretter kan du klikke deg inn på objektet, og under bildet vil du få en klikkbar lenke som heter Legg i mappe. Mappene du allerede har vil finnes i denne menyen, men hvis du skal lage en ny en, kan du gjøre dette her. Du kan også legge rett i mappe, rett fra søkelista. Da trykker du på plusstegnet ved siden av bildet. Mappene dine finner du ved å gå under brukernavnet ditt på mine mapper.